Norge er som en jungel. Og tilbyland er slettes ikke få. De store dominerer i media, og de små blir usynlige og grå. Det finnes en bank her i Norge som er litt unik, og kanskje du blir kunde her. Kom inn, vi kan hjelpe deg nå. Hvis du kunde i Selbu Sparebank, er din fremtid i trygghetens hand. Som kunde i banken, med app og gode råd, da er drømmen din trygg. Store salgssjef, og er stolt av min kjære gamle bank. Har kunder i hele Norge, og ansatte så gjør så godt de kan. Det finnes en bank opp i Selbu i Trøndelag et sted, med mange dyktige finansfolk. Og hjelper kunder store og små. Hvis du kunde i Selbu Sparebank, er din fremtid i trygghetens hand. Som kunde i banken, med app og gode råd, da er drømmen din trygg. Kan umulig være så bra. Jo, 13.000 kunder syns det. For gi oss bare en sjanse, skal vi vise hva vi kan. Finans, ja, bank og finans. For alle mennesker har rett til en bank. Bytter jeg bank. Ja.